Jeg er Christian, kongen av afterski. Du har sett meg i Brasil, du har sett meg i Oslo, men nå skal jeg til norske fjellheimen og herje. Jeg er nysingel, og i år skal jeg selvfølgelig ikke låse meg til en person. Jeg skal fly som fuglen og bare kose meg med alle damene. Afterski for meg betyr gutta, det betyr damer, det betyr pils, og det betyr egentlig champagne også. Så jeg er virkelig bare supergira for deg. Du tar en pinne for Hemsedal, pinne for Trysil, pinne for Hafjell og en pinne for Christian. Vil du se mer av Ex on the Beach og afterski? Vil du ha mer drama? Klikk her for å sjekke oss ut på Discovery Plus. Sjekk oss ut på YouTube. Abonner her. Abonner her. Ex on the Beach. Ex on the Beach. Afterski!